Sissel Bent Koskvam, du jobbet i Akersgata i Dagbladet i The Heydays. Ja. Fra, mye lenger før det også, men nå snakker vi om tida fra 1985 til 1995. Da steg opplaget, lønningene steg, antall ansatte økte. Hvordan vil du beskrive livet i Akersgata i det tiåret? Vi gikk jo veldig med hodet øverst, altså. Vi var gutta fra Calcutta, for å si det sånn. Vi var verdensmestere. Men det er kanskje litt i retrospekt at vi var det, for da vi var der, så var det jo vår hverdag. Vi visste en ting som var kanskje bra den gang, at vi var viktige. Og så var det jo avishus, ble det kalt. Det var jo svært. Det var ikke aviser, det var avishus. Trykkeri i kjelleren? Det var trykkeri i kjelleren. Hva var det som skjedde? Hva var det i det tiåret, tror du, som dagens generasjon av journalister neppe kommer til å oppleve? Det var først og fremst en voldsomt framtidstro. Vi trodde at etter oss ble det bare enda bedre. Og jeg var helt sikker på, nei, jeg var vel ikke det, men litt sånn tongue in cheek, at hvis folk bare gjorde som vi sa, så ville det bli bra. Forstår du? Og vi kom jo med det gode budskapet om likestilling og humanisme og whatever. Så det var klart det skulle bare bli bedre. Så det var en veldig optimisme ute og gikk. Folk ble rikere. Folk fikk flere folk i jobb. Vi fikk flere kanaler, det ble mer demokrati, himmelen ble blåere, solen skinte sterkere. Det var en veldig fremtidstro, det mener jeg det var. Det vi la bak oss, det var en totalt mannsdominert samfunnssfære, som jeg vil da kalle mediene. Den delen av samfunnet, den var tungt mannsdominert. Og den skammet seg ikke over å være det. Altså. Den framhevet det, og vi som kom inn og var kvinner, vi fikk sånn litt små blunk. Ja, liksom, det går bra dette, vet du, hvis du bare gjør som jeg sier. Vi kom inn med likestillingen, vi kom inn med feministperspektivet. Vi løftet inn nye måter å forstå verden på. Vi hadde andre innsikter, andre erfaringer, og vi kom inn med dette og forlangte å få dette på plass i avisen. Og det var en kamp. Det var ikke slik at da gikk de til side og sa, vær så god, her har du forsida. Men vi slåss om å få det med. Vi slåss om å få bort drittstoffet. Det som viste halvnakne damer fra sånne byråer som av en eller annen grunn satt på et bord i Hollywood eller i Las Vegas og ikke hadde navn. De het gjerne søte Gunda eller noe sånt. Er i godt humør i dag. Det var billedteksten. Og vi tenkte, nei, dette må bort. Nei, det måtte ikke bort. Det var morsomt stoff. Nei, sa vi, dette er forferdelig kjipt stoff. Det er så flaut. Dere må ta det bort. Og vi nekter. Og så ble jeg da håndplukket til å komme inn i selveste Parnasset, på lederavdelingen i Dagbladet. Det var de som skrev lederartikler? Lederartikler og kommentarer på de første sidene, og kjente alle de viktige menneskene, og hadde sin gang i Stortinget, og var på nikk med statsministeren, og jeg vet ikke hva. Og der kom jeg. Og jeg har et bilde der borte som viser meg sittende innerst i kroken til Arve Solstads i Keiserfløyen. Der sitter det 8 menn, og så sitter jeg nesten helt usynlig innerst. Det var første dagen min på jobb etter at jeg fikk den jobben. Og da lurte Arve Solstad på, hva skal hun gjøre? Hva skal du gjøre, Sissel, her? Jeg håper du har tenkt på, sa jeg. Ja, det hadde han tenkt på. Og det var at jeg skulle skrive kanskje en spalte. Så jeg tenkte meg at det blir å strikke min egen genser. Fordi at jeg kunne jo ikke gjøre det samme som de gjorde, disse herrene. Og de var så innforstått. De kunne navnet på stortingsmeldinger fra 1814. De visste oppsummeringen av det. De kunne absolutt alt, og jeg kunne ikke det. Men jeg kunne mye annet. Så hva var det du gjorde som de gamle gutta ikke gjorde? Jeg brakte inn et annet språk. Mindre høytidelig språk.
Og så brakte jeg med meg latter. Jeg lo i spaltene. Jeg fant på tullete titler som var seriøse nok. Jeg skrev om seriøse problemstillinger, men med tongue in cheek. Så ble du en stor kjendis, for du vant priser og så videre, og kommentarene dine hang rundt på sånn korktavler og på kjøleskap med magneter. Men jeg ser at du har sagt også at du opplever det som en sånn tveget sverd, det å bli kjendis, og kanskje at du besitter store forventninger til det. Hva? Ja, jeg synes det ble så vanskelig, for jeg ble så veldig synlig. Og det tror jeg de fleste journalister merker, at det er ikke alltid så bra. Fordi at jeg likte jo veldig godt å være steder hvor ingen kjente meg. Du kom jo så tett på begivenheter. Men til slutt så ble det jo sånn hei, hei, og bare kom inn, og folk begynte å bli veldig hyggelige, og det bor her til deg og sånn. Det synes jeg ikke var noe. En annen ting som du gjorde, som kanskje ikke disse gamle gutta gjorde, det var at du absolutt brukte det selv, altså jeg-formen. Ja. Her finner jeg noe fra, det er 4 dager før jul i 1996, med titelen «Prøv grøtomslag». Jaha. Ja. Der stod jeg. Plutselig var verden hvit. Myk og hvit, og hvis jeg hørte godt etter, bak lyden av leddbussen og 2 politibiler med blålysene på, så var det nesten stille. Engler fløy gjennom lufta. Rådhusklokkene spilte. Var det ikke «Huhei, hvor er det trist og lett oppe på fjellet?» Midt i byen. Ja, det er en annen tone. Det er en annen tone der. Ikke sant? Du kunne det med å lage scener. Jo, og det var det som var morsomt. En gang så kom jeg, husker du, jeg går jo gjennom Slottsparken når jeg skal på jobb. Og da står det på toppen av Slottsbakken, og der var det alltid om vinteren helt is. Så vi skled på rumpa ned. Og så kom jeg trippende ut fra Slottsparken og skulle ned på fryktelig dødelig, farlige Slottsbakken. Og så kom klokkene på rådhuset som spilte «Når en liten mus skal ut og gå». Og da sto jeg på toppen og hylte av glede. Det var altså så skjønt. Ikke sant? Du hadde aldri kunnet lage den scenen i en film, for det ville være så smart liksom også å ta den. Men den kom av seg selv når jeg sto der. Og det var fine tider.